Joel, klar for fest? Veldig bra. Klar for fest, Lasse? Nei. Alt for tidlig for det. Lasse er egentlig dritklar for fest. Han bare tør ikke innrømme det. Klar for fest? Ja. Nydelig. Klar for fest, gutta? Woo! Klar for fest! Ignition sequence start. 3, 2, 1. Let's go! Jeg har satt meg i bilen med Morten, som er vår spesialist i business intelligence. Og Morten, i korte trekk, hva er business intelligence? Det handler jo det om å gjøre om, eller overalt rundt oss da, så har vi jo utrolig mye data som vi logger. Både systemer og hvordan vi befinner oss. Og så er det jo egentlig om å gjøre oss å bruke de dataene til å drive utviklingen i en bedrift da. Det er en business analyst gjør. Så det vi kaller business intelligence. Nettopp, nettopp. Og nå er vi på vei til Renovest. Vi skal ha et møte med de om... hvem vi skal ha møte om de om egentlig, Morten? Nei, for et par uker siden så var det egentlig møte med to daglige ledere i Renovest produksjon og Renovest bedrift. I dag skal vi møte Antage som er daglig leder i Renovest produksjon. Og det er jo egentlig det selskapet som er nærest det vi som forbrukere forholder oss til, eller innbyggere av Sortland da. De holder jo på med å basically hente søpla vår og drifte gjenvinningsstasjonene her på Sortland og i Bø og Hadsel, så er vi på Andøya, tror jeg. Så da skal vi møte Tage da, Hellingsen, i det. Den neste produksjonen. Og hvordan kan business intelligence hjelpe Renovest, tror du? Sånn helt konkret nå, så skal vi kjøre et pilotprosjekt, en liten start da. Hvor Tage da skal få en oversikt over hva vi leverer til Renovest sin gjenvinningsanlegg. Så når jeg og du som personer kjører inn på Rauflauget da, for eksempel her på Sortland, og har med oss en hengefull av søppel, så logger jo de hvilken type søppel vi har med, når vi kommer, hvor store volymer det er. Og det kan jo hjelpe Tage da å rett og slett bemanne riktig, styre åpningstider, kontakt med leverandører, når skal de hente søppel, ikke sant? Egentlig rett og slett få mer oversikt over hva som skjer på gjenvinningsstasjonen. Både her på Sortland og de andre fire stasjonene som de drifter. Så kan de bedre styre ressursene sine da. Så business intelligence er jo et relativt nytt område her på Vesterålen. Jeg tror Morten er kanskje en av de eneste, om ikke den eneste, som driver med det her på Sortland. Så det er en ganske sånn sprek satsningsområde her. Veldig, veldig spennende. Hei! Jeg får beskjed om at jeg skal sende dere på loftet, så det skal jeg gjøre. Ja, det tror jeg. Så prøver jeg til før. Ja da. Det er klart oppe. Det er hyggelig. Takk skal du ha. We'll be right back.
ønsker å finne en måte å presentere de dataene og de tallene som vi har. Og da må vi prøve å være litt i førersettet, sånn at vi kan bruke de til litt beslutningsstøtte. Mm. Vi har jo en masse tall i selskapet som vi egentlig ikke bruker, så vi bare registrerer. Så da ønsker vi å vise det. Hvilken verdi er det for dere å ha et sånt dashboard? Nei, det som jeg var inne på, beslutningsstøtte, det er sånn at vi kan ta beslutninger på bakgrunn av fakta. Og tallene viser jo, de lyger jo sjeldent. Nettrakett kom til oss og tilbydde en god løsning, og så er de nært oss og var veldig på oss, og vi synes det er veldig spennende å samarbeide med Nettrakett. Ja, vel, Morten. Det gikk jo bra. Ja, jeg synes egentlig det. Veldig produktivt, og det er jo selv nesten så initiert dette her. Vi tok jo kontakt med de, men... Mm-hmm. Ja, men de er veldig på. De har lyst til å få til det her, så da har vi liksom en god kunde, tenker jeg. Mm, absolutt. Det blir spennende det her. Nå skal vi hjem og jobbe med oppsett, eller? Ja. Ja. Nydelig. Får du opp og gå, så kan vi begynne å leke med dataene. Det er gøy. Ja, gull. Ja, gull. Nå holder vi på å forberede møterommet for et spennende firma fra Harstad som tok kontakt, så i hele dag så har de leid Nettrakett for å lage en markedsføringsplan. Det gleder vi oss til, for det blir spennende.